Velkommen til Boktips Live her på Cappelen Damm TV, og dette møtet med Erlend Lo. Erlend Lo en av våre mest originale og morsomste forfattere, og i høst så har han gitt ut en roman som jeg har kalt det her som en slags blanding av en mann ved navn Ova, Fredrik Backman, og Tore Renbergs Tollak til Ingeborg. For maken til grinebitere og morsomme grinebitere skal man lete lenge etter. Han kommer her nå. Ta godt imot Erlend Lo. Hei, velkommen. Hei. Det hørtes ut som du var en av grinebiterne. Jeg var ikke helt fornøyd med introen, men... Det går bra. Du, fortell litt denne boken som heter altså Jever og Junker. Fortell litt hva er det... Nei! Jeg ville ikke ha det, fordi jeg ville snakke om det som er mye altså, morsommere. Hvis man bare ser på TV på NRK, så har de nå en serie som er veldig morsom, og som Cappelen Damm selvsagt har gitt ut som bok, og som dere kan kjøpe i pocket nå etterpå. Gutta på skauen. Du er jo til og med i den som skuespiller, men du har en av tre forfattere, og det en utrolig rar og typisk losk serie. Fortell litt om den. Ja, da må jeg jo i hvert fall understreke at den er laget og skrevet sammen med Per Skreiner og Bjørn Olaf Johannesen, som jeg har delt kontor med i mange år. Så det er ikke bare mine ideer der, slett ikke. Nei, det er en idé vi har holdt på med lenge, og vi har tenkt at det kanskje var på tide å vri den vinnerlige heltehistorien som vi har servert i 80 år, og leke seg litt med den. Så da har vi uerbødig nok laget en litt halvbra, skråstrekk dårlig motstandsgruppe, som ikke får det til helt, og som trekker seg, og som litt feig, og som reagerer. Thorvald-gruppen? Ja, den blir jo egentlig aldri helt enig om navnet, for den vil at det skal være litt flat struktur, men Thorvald vil gjerne at det skal hete Thorvald-gruppen, da. Siden de andre er så tydelige, Osvald-gruppen, og så videre. Men nei, de oppfører seg og reagerer litt sånn som kanskje de fleste av oss ville ha gjort i en krig, at vi trekker oss litt, da. Ja, Og det skjer jo, for eksempel, så, altså det skjer litt merkelige ting, for eksempel så blir de bedt om å gjøre oppdrag, og så passer det liksom ikke. Altså, nei, det er en hele tiden en stemme fra London. De har laget en sånn grop, for de har en radio da. Og London ringer, eller de ringer, og så ber de, får de oppdrag. Men i starten så er det jo fordi... De hadde egentlig tenkt å bruke litt tid på å sveise seg sammen og gjøre litt sånn ja, teambuilding-aktige øvelser og bli en gjeng før de begynner med alt det her alvorlige og farlige. Som de fleste av oss ville ha gjort antagelig. Da. Og etter hvert så er det mer at spreng den broa, nei, men er det nødvendig? Det virker veldig farlig. Har vi tenkt på liksom, HMS-en i det her? De ombestemmer seg, og det finner jo at London ganske langt på vei er enig, da. Blir litt imponert, og det er ingen andre grupper som tenker sånn. Og, så det skal de ha, liksom. Og så, vi snakket om i fjor høst da dere ga ut boken, at det er noen ting der som jeg synes var litt drøy, selv om jeg er veldig drøy, så er det... Selv så tenkte jeg at dere tuller også i en episode med at de skal følge noen jøder over grensen. Ja, den er selvfølgelig sensitiv, men der mener jeg vi har gått mange nok runder til at jeg føler meg sikker på at den vi gjør narr av, eller det vi gjør narr av, er holdningene til mange nordmenn. Våre forfedre i mellomkrigstida og i krigstida. For der var det mye groms, og så kan vi i dag late som det ikke var det, men det var det. Så det leker vi med. Og der har vi vært i kontakt med
altså mosaiske trossamfunn, og de har lest, og de har fått sett episoden, og vi har diskutert, og vi har endret, og sånn, så jeg føler meg ganske tro på at det er greit. Ja, så begynte de å le, sånn som vi andre lo? Ja, det... de skjønner i hvert fall hva vi gjør. Det tror jeg. Altså, den episoden, som også for øvrig var med i boka fra i fjor, kort fortalt er jo at de får beskjed om å følge noen jøder over grensa, og så stusser de litt på det. Er det motstand? Liksom? Nei, det høres ikke ut som motstand. Men det er visst godt betalt, så da gjør vi det. Og det er jo ikke gratis å drive motstandsarbeid og så videre. Så møter jo ikke de jødene opp. Og så blir de litt sånn, ja, typisk, liksom manjana, manjana. De holder ikke avtaler og så videre. Og så går de da til Sverige likevel, for de har hørt at det er en fin tur, og de kjøper bacon og røyk og pommak. Og så er det ingen som stiller det spørsmålet, hvorfor kom ikke de jødene? Så det er en veldig mørk episode, men man kan også se den og ikke forstå hva den handler om. Ja. Ja, så den finnes altså på nrk.no, eller dere kan se den på torsdager. Det er vel ikke ferdig ennå? Nei, det er fortsatt 4 episoder som ikke har gått på linjær TV. Og ikke minst, alt er jo egentlig bedre som bok, så kjøp den i pocket eller hardback. Du, da må vi til denne boken vi begynte med, denne grinebiter-saken som jeg snakket om, Giæver og Juncker. Hva er dette for noe? Det her er en nabokrangel i en dal, ikke navngitt dal, et sted i Midt-Norge, hvor familien Giæver og Juncker har bodd på nabogårda da, i mange hundre år. Jeg har vært litt glad i sånne nabokrangler, som vi har en hel del av i Norge, faktisk. Og som det til og med har gitt ut bøker om, og jeg synes stadig vekk det er rettssaker og folk som går bananas på en eller annen måte, da. Jeg har også opplevd det, ikke så direkte inn på livet, men jeg har hatt noen i familien som har fortalt helt vanvittige historier og måtte flytte og sånn. Så det er jo alltid fascinerende å se hvor det onde kommer fra, da, i sånne konflikter. Så her har jeg latt Giæver, en eldre mann som nå er syk og døende, fortelle til sønnen sin, som han håper skal overta gården, alt han trenger å vite. Så det er en slags sånn katalog over ting han trenger å vite for å ta over gården. Og mantraet, eller refrenget, er hele tiden at Juncker-familien, dem skal du holde deg unna, fordi dem har gjort sånn, og vi har tatt dem, og vi har gjort alt mulig, da. Helt fra, ja, det nevnes ikke noe årstall, men vi skjønner at det er snakk om kanskje 700-800 år, da. Hvor de har ligget i konflikt. Her er det fedrene synder i veldig mange generasjoner. Ja. Men ikke sant, bygda er egentlig ikke stor nok for de to familiene, men det er nesten bare de to familiene som dominerer. Ja, det finnes noen andre navn i periferien, men de er mer lenger unna og kanskje litt lenger ned i bygda. Det her er Giæver-familien bor liksom helt øverst, best solforhold, og så Juncker-familien som kom litt senere østfra, mistenker de. De bor litt mer i halvskyggen og har ikke sol om vinteren, og det ler jo Giæver-familien veldig av. Ja. Og vi tenkte at du skulle lese noen partier ja, for oss på dette. Det er veldig korte kapitler her, så jeg har lyst til å lese noen av dem. Da får man liksom inntrykk av hva det her handler om. Skal vi se. Jeg har lest noen herfra og derfra. Om lange bukser. Du, nå har jeg sittet og sett på buksene dine en stund. Ba jeg deg ikke om å skifte? Du hører ikke på meg. Det er det som er problemet. Nå skal jeg snart dø, og så hører ikke sønnen min på meg. Det er for jævlig, er du ikke enig? Ville du ikke likt at sønnen din hørte på deg hvis du skulle dø? Det er 2 problemer med de buksene, ser jeg nå. Det første er at jeg er av kordfløyel. Det har vi allerede snakket om. Det andre er at jeg er for lange, det går ikke. Nede i byen skal det kanskje være sånn, ikke vet jeg, men hvis du tenker deg litt om, så skjønner du at dette bærer galt av sted. Subbing er greit på universitetet, men her oppe er det døden. Subbespor er lett å følge. Junkerne skjønner tvert at du er et svagt individ. De skiller deg fra flokken og tar deg. Dessuten er det mye slitasje, buksebeinet blir frynsete. Du kommer til å snuble, og da begynner folk å le, og vi Giævere liker ikke at folk ler når vi faller. Nå går du inn til mor di og får den buksa lagt opp mens jeg tar en røyk. Alternativt så brenner du den bare opp og tar på den terulenbuksa du skulle tatt på deg sist vi snakket om bukser.
Ja, takk. Takk. Det blir litt fragmentert her nå, men det er, sånn er boka. Det er Gjever som snakker hele tiden. Ja, hele, alltid den samme stemmen. Om refleks. Jeg har sluttet med refleks siden jeg skal dø, men egentlig har jeg aldri brukt det. Selv om mor de tror det, hun gir meg reflekser til jul, men jeg har hatt motstand mot det, det må jeg bare si. Det byr meg imot. Se på meg, se på meg. Det er noe masete med å gå med refleks. Jeg liker ikke tanken på at folk skal se meg. Hvis jeg går i mørket, er det ofte fordi ingen skal se meg. Det ligger sikkert 30 reflekser i skuffa i gangen. Du kan bruke dem hvis du vil. Men jeg bruker dem som sagt ikke. Gjever, bror min, ble påkjørt i mørket en gang, men han går som en idiot, så det ville neppe gjort noen forskjell med refleks. Pickupen. Det er et par ting å si om pickupen. Den begynner å dra på årene, men hvis man vet hvordan den skal håndteres, kan den kjøre lenge ennå. Den lekker litt olje, så du må etterfylle, men jeg kjøpte 70 liter Castrol Vecton fra konkursboet til Sutretrøa nede på Myra, så det burde holde en stund. Vinduet på passasjersiden lar seg ikke rulle ned, så jeg holder det på plass med en kile. Hvis du absolutt må åpne det, tar du ut kilen, justerer til ønsket høyde og fester kilen igjen. Mori synes det er masete, men hun har aldri likt kiler uansett. Baksetet lukter hest, for jeg av hoppene hadde setefødsel og måtte kjøres til veterinæren på Jomarheim. Men så kom følge underveis med morkake og hele driten, og den kaka ble liggende i noen dager, og sånn morkakelukt blir fort stram og vanskelig å få bort. Mori forsøkte å finne kjæringråd mot morkakelukt, men internett som alle sier er så bra, hadde ikke noe om det. Og så er bremseeffekten litt av og på. Derfor kjører jeg med åpen dør når jeg drar ned til bygda. Hvis biler skjener av gårde, hopper du bare ut og lar pickupen seile sin egen sjø. Så får du igjen penger på forsikringen. Ikke mange, men antagelig nok til å kjøpe en tilsvarende brukt. Når du hopper ut, bør du rulle, eller slår du deg. Du kan vel rulle? Få se. Rull rundt på gulvet. Sånn ja, dette kommer du til å klare bra. Applaus igjen. Ja, takk. En til da, eller? Ja, nei, to til. To til. Om betydningen av ull. Folk som ikke forstår seg på ull, er ikke noe å samle på. Det kan jeg si uten videre, fordi det er sant. Det kan ikke diskuteres. Få se hva du har under den t-skjorta. Ingenting? Nei, nå svimler det for meg. Du går med bomull og ingenting under. Det er siste sort, aller siste sort. Jeg har sett dusinvis av dansker og belgere dø opp i fjellet fordi de bare hadde bomull på kroppen. Til og med om sommeren har jeg opp gjennom årene båret ned titalls turister som har blitt overrasket av regn og sludd midt i juli. Det skjer i fjellet, vet du. Alt som kan skje i fjellet, det skjer. Til og med om sommeren. Da har de spradet innover i t-skjortet og blitt våte. Og du vet, bomull som er våt mot kroppen, det er en dødsdom. Da faller kroppstemperaturen, og etter hvert mister du bevisstheten og synker inn i det hinsidige. Det kan godt hende at det hinsidige er et fint sted. Jeg er straks på vei dit selv, men ikke fordi jeg har bomull innerst på kroppen. Det kan du banne på. Jeg har til og med funnet folk som har kledd på seg flere lag med bomull for å holde varmen, men bare oppnådd å bli kaldere og kaldere. La gå at bomull er verdens mest brukte tekstilfiber, men på våre breddegrader er det djevelens verk. Når turistene går av bussen nede på butikken, kan jeg se på 50 meters hold hvem som kommer til å dø når været slår om. Og været slår alltid om. Jeg står nede i bygda og peker. Du skal dø. Du skal dø. Du skal dø, sier jeg. Men så ser jeg for eksempel en eldre dame fra Tyskland som står i en t-skjorte av ull. Og da vet jeg at hun har vært i fjellet før. Hun kommer til å overleve. Det er så enkelt som det. Junkerne er en bomullsfamilie. De har aldri skjønt dette med ull. Men så fryser de også ihjel oftere enn oss. De hadde ihjelfrysninger både i 1892, 1913 og på slutten av 50-tallet. Og det er sikkert flere, men de synes det er flaut og forsøker å skjule det. Men du skal bruke ull innerst. Neste gang vi ses, altså i morgen, da har du på deg ull. For jeg blir stresset av å se på den bomullen og tenke på hva som kommer til å skje hvis du går der bort til fjellet og det begynner å regne. Jeg klarer ikke å konsentrere meg. Du gjør en gammel mann siste dager til et helvete med den bomullen. Takk. En siste nå. En til, en siste. Skal vi se. Eksen til eksen. Grunnen til at du får gården
til tross for at du er yngst, er, for å si det rett ut, at det er for mye tøys med søsknene dine. Søstra di orker jeg ikke å ha her. Mor di har allerede dratt inn mer enn nok puter. Og bror din finner seg ikke til rette. De siste årene har han for eksempel feiret jul med eksen til eksen. Hva skal man si om sånt? Han traff en dame. Jeg så tvert at hun ikke var i orden, men han gikk rett på limpinnen. Sånn er det noen ganger med damer. Man blir blendet, eller visse personer blir det, som bror din. Og så fikk de et par unger, og så ble han tuppet ut. Men mens de var sammen, ble han kjent med eksen hennes, for han var innom en gang i uka for å hente og levere ungene fra forrige kull. Og de to, altså bror din og eksen til dama, hadde en god tone. Så da det ble slutt, begynte de å henge sammen. Begge hadde mye å si om den dama, og jeg tror de hadde et par andre felles interesser også. Så begynte de å feire jul sammen. Bror din og eksen til eksen, og mora til eksen til eksen. Hun har brokk. Mange takk. Hallo dere. Tusen takk.